følger lekende lett. Titter bort på Markus Elner. Han går ikke for fullt. Nei, han gjør ikke det. Men det ser ut som Angrer har lyst til å angripe, men han slipper ikke fram. Men Elner gikk jo litt for tidlig på fellestart med skibytte og stivna på oppløpet. Så går Nordtug til. Nå han der hvor Elner rykket på sprinten, men så roer han igjen. Det et psykologisk spill av dimensjoner dette. Det de to store her nå. Elner og Nordtug. Sverige og Norge. Ja, bare Italia som hektet av. Pietro Filicotter hadde ikke krefter på baksiden av gratis. Ja, nå går i fordel av Petter, for Elner har ikke samme toppspiden. Og venter hele stadion på å få øye på det sengere. Så går Angrer på innsida, men Nordtug mer opptatt av Elner. Ja, det ufarlig. Trang. Det ufarlig. Dette vil gjerne ha andreplassen her. Han får det inn på stadion. I det eksploderer i Holmenkollen. Både Finland og Italia kan vi glemme nå. Lydnivået helt enormt. Når det igjen står 450 meter. Bare en skikkelig bakke opp her, og så det hylla på oversiden av skiskytterblinken, altså inn på oppløpet. Det de sterkeste lagene de siste sesongene. Det Tyskland, Norge og det Sverige. Og nå smeller Nordtug til inn i den siste motbakken. Men Markus Elner følger. Det gjør ikke Tobias Angrer. Så går han på full rundt denne svingen. Det blir 2 meter, det blir 3, det blir 10 meter. Han avgjør vel der. Han tok fellestart med skibytte. Petter Nordtug suser av gårde. Han avgjør lenge før oppløpet her nå. Nå går det veien. Ja, det ble fotofinish. Stolva Brå brakk staven for 29 år siden. Han leker seg på slutten. Han smeller fra. Markus Elner, han prøver å få publikum til å være stille. Se på showmannen Nordtug. Han helt suveren. Han får til det alle ønsket at han skulle få til. Å vinne stafetten under VM på hjemmebane i Holmenkollen. Han passerer målstreken på merkelig vis. Han hadde full kontroll. Dette var Petter Nordtug show på sitt aller, aller beste. Han var kontrollert akkurat som han ville på slutten og prøvde en Bjørn Dæhlie variant over målstreken. Har du sett? Han leker med konkurrentene. Og Finland og Italia var sjanseløse mot slutten. Men de ga han jo dette. Det var ingen som satte opp farten. Det var ingen som prøvde. Alt ble perfekt for Nordtug. Men å være så kald og ha så mye is i magen og drive med det showet på slutten, det skjønner jeg nesten ikke at han tør. Ja, det ble gått så sakte på den siste etappen, så det ble et løp helt etter oppskriften der på Petter Nordtug. Alt annet enn gull ville vært nederlag. Ingen mer klar over det enn Nordtug. Og Norge nekter å la seg slå på VM-stafetter i Kollen. De vant i 66 og vant i 82 og vinner selvfølgelig i 2011.